Nummer 2 Lukas 8:35. And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Therefore also that holy thing which shall be born of thee, of thee, shall be called the Son of God. Og angelen sverre og sier vi henne, Halde anden skal komme på til, og kraft hins haksta skal skugga iver til. Tøy skal òsne til høylega tingje som skal være født av ter, vera kalla vår sonur Guds. Til disse årene av ter. Til Victor Nøye Dahl sier bare, Tøy skal òsne til høylega som bore ver i høym. Til høylega som bore ver i høym. Sars du, disse årene av ter, Tei minna av jomfruføyngsna. Maria var en jomfru. Kraftins haksta skulle komma iver henne. Hon skulle være vid baden, og hon skulle føa. Jomfru Maria skulle føa. Jesus blev ikke bare føtter. Han blev giten av høylig andanon og føtter av jomfru Maria. Til tekjene som Jesaja fikk, og Jesaja tjej Fyrstan. Til akkurat så snart til jeg Jesaja 6:14. Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive. Sui ein jomfru skal æla fram. And bear a son, and shall call his name Emmanuel. Og skal bæra en son, eller få en son, og skal kalla navn hans her Emmanuel. Altså årene er ut her, og jeg er i teksten. Og jeg er i teksten. 2 år, det skulle søren dans mye være vekk. Den gamla danska. Derfor skal også det hellige som skal fødes af deg. Af deg. Luther. Lukas 1:35. Darum auch das Heilige, das von dir geboren wird, von dir, av ter født verur. Du skal også det heilige som av ter født verur. Her sier Victor, du skal også hit heilige i født verur. Sart du? At han manglar også i hans bibel. Du sørst til at hesar trutjar her byzantisko, antiokisko bibelnar ter jo en annan bibel. Hetta en annan bibel. Jeg sier akkurat som hetta Guds bibel. Hetta ikkje Guds bibel. Ja. Til hva de sier der. Jeg trykker på reformasjonene og fremetter. Jeg trykker ikke på tan tøyar andan, eller tan andan som byrjar virka fra 1841 og fremetter. Tan andan trykker vi ikke på. Til enda tøyen. Til tan laodikianska kyrkjetøyen, tan sørsta tøyen som var lunchen, som God skulle spudje ut av munnesøyen til den kjenta kyrkjan, til den sørsta kyrkjan, til den kyrkjan som vera gjørende på en dag Jesus kommer atter. Den kyrkjan som var galdande helt atter i 1500-1600-tallet, det var den filadelfiska kyrkjan. Og leste du åpenberingsene 2, hva Jesus sier om henne, så sier han til at hun varvått hans år, og ikke av nokt hans navn. Varvått hans år. Ja. Lad oss hitja tøy. Åpenberingen. Åpenberingen 2. Hjelp meg å finne det gau Jesus.
Ja, til oppenberingen 3, tjei. Og til angelen til kyrkjen i Philadelphia skriva, hese ting sier han som høylavur, han som sannur, han som hever likil Davids, han som leter opp, og angel mever leter attur, og angel mever leter opp. Jeg voit verktøyne, så jeg har sett frammanfyrir ter og når åpnar dyr, og angel mever kan leta ter attur, til du hever luttla megi, og hever varvått årmutt, tar varvått hans år. Hette er den kyrkjan som kommer åren til Laodiceansko. Den Laodiceansko, hun begynner vers 14. Ja. Det er hun som flegg. Vi leser fra vers 14. Og angelen til kyrkjen til Laodicearen skriva. Hese tingene sier amen, he trufaste og sanna vittne. Byrjanen til skapan Guds. Voit verktøyne, at du er kvørstje kaldur eller høytur, vilde du var kaldur eller høytur. Så av tog at du er fleggvur og kvørstje kaldur eller høytur, ville spudja til ut ur munnen møynen. At det er den sørste kyrkjan. Hun byrja ifra at han var kjent og øynefors. Vi til at man plekka Guds år ut, og man tog den alexandriska teksten fram. Den alexandriska teksten gnostiskur. Han er fra Alexandria. Han er snikkaver til, han er snittraver og perverteraver av Origen, Clement og Philo. Ja. Den røyne teksten, han er ur Antiochia, og i Syria. Og han ble så båren opp i Byzantium, og båren ut over til Europa i 1403, ta i Konstantinopel fell. Og kom så fram at når reformasjonen i Europa i 1500-tallet, den første mæveren som gav han ut av printet til var Erasmus. Og når vi finnes det etter i teksten at han ikke var holdt rett, det passer nok. Her var noen feiler i den, men det var den første teksten. Så kom som funpussa av han, Robert Stefanus fra Paris, Robert SDN. Han gav ut en tekst i 1500. Så var det en som Theodor Besa. Han funpussa i samme teksten møyr, og det var den utgaven fra 1598 som King James-tøyerne brukte til Nya Testamentet mest. Ja, det er røyne teksten. Til den teksten som ombå over her. Og her. Hette den røyne teksten. Ja. Og til jeg var ganske snedet, men først og fyrir, jeg hukte ned i en King James-bibel. Først og fyrir, nekker han tøy. Jeg bare hukte på teksten. Jeg bare sa bibelene. Og så åpna jeg og hukte på, og jeg les, og anden og i meg sier, hatt Guds bøk, hatt Guds bibel. Anden vittna i, anden bær vittnesbord til hendan teksten, og så bare til å suttja. Det var okkurst høylagt, okkurst rønt, okkurst avspilt. Jeg hukte bare på han, og jeg sa det. Ja. Tøy Føreska King James rattlisen 16 ferir. Fyrsta prenting 20 ferir. Nu 6 ferir trætt. Og Gamla testamentet 14 ferir. Gjør så vel.